Visste du at 94% av alle tomatene i Norge kommer fra Rogaland? Og over halvparten av de igjen kommer fra Ryfylkeøyene i Stavanger. 10,500 tonn med tomater er vi av det norske slaget i vårt land hvert år. Og 25,000 tonn med utenlandske tomater. Så moralen, Frode, det er? Moral, etter mer norsk.